Olympiatoppens Paris Hilton danser aldri på bordet. Se på meg, se på meg. Maren, det er vel egentlig ikke det, i hvert fall ikke enda. Men etter i kveld, så kan kanskje Maren begynne å danse på fest. Du er ny Maren her. Det er et eller annet hode har du klart å knekke. Det er vanskelig å si hva som har gjort at det klaffet så bra forrige uke. Jeg føler jo at det er mange like elementer i dans og som i hoppbakken. Det er på en måte rytme, balanse, koordinasjon av bevegelser. Hallo! Vi skal jo danse til Jump av Criss Cross. Jeg føler meg ikke veldig sånn gangster, om man kan si det. Det er jo ikke så kul, ja. Nei, kanskje en caps på, så føler du kanskje litt kulere. Jeg gikk fra sånn her. Sånn. Veldig mye kul. Skal jeg jo fra Toten, og jeg er ikke den som går rundt i hettejakke og seng i bukse, liksom, og sier halla, bro. Det er ikke helt meg, da. Nå er det full gass, og ingen regler, og ja, det blir deg. Vi får høre hva Merete sier til dette her. Altså, jeg vet ikke hva som skjedde her, Maren, men frisøren skal få kontraste fra forrige uke. Så utrolig tøft det er. Streetdance og hiphop handler om å ha en egenart. En egenart, alt er veldig, veldig personlig. Hiphop er ikke noe du bare lærer deg i en full fart. Du hadde fått i bouncen, du fikk i grooven, du fikk i attituden. Og du klarte til og med å leke hele veien gjennom her. Du er den tøffeste hopperen i hele verden, og mye tøffere enn ledelsen i hoppforbundet. Trine. Ja, bra, Merete. Trine. Ja, hei, jeg er helt enig med Merete her, og også i det siste du sa, men det får vi ta en annen gang. Det som jeg blir så imponert over nå, Maren, er at du ser, jeg sa jo forrige uke, du har knekt en kode, det er noe du skjønner her. Ansiktsuttrykket ditt, det ser ut som du virkelig er så til stede, og så, du er så nydelig når du smiler, du er nydelig ellers da. Men jeg tenker bare, vet du hva, den der charmerende fine Maren, den der tøffe jenta som nå også danser litt på, jeg likte det veldig, veldig godt. Ja, takk. Helt enig med de to, og så skal jeg kjefte litt på deg på samme måte som jeg kjefter på Elin Nørresæter, som var sånn, å, jeg er ikke 60, for jeg er 50. Du må slutte med sånn, jeg er fra Toten, jeg er ikke tøff, jeg er fra Toten, jeg er ikke sensuell. Jo, du er det! Du er drittøff, og du er sensuell! Og så at dette her, dødsrott! Det var noen slides på gulvet her, jeg hadde på større meg Missy Elliot og Musti og Onkel P, og alle ringer deg og sier sånn, hei, Maren, har du lyst til å danse bak meg på neste hiphop-konsert? Det var helt rått! Dommerne er så imponert, Maren. En stor applaus, Maren og Philip! Hun er gangster, Maren. Hun kom seg over 20 på første gang. Her er hun. Altså, Maren,
kom det over 20 poeng for første gang. Liksom rolig, fin dans. Og så er du tilbake her, og så får du de tilbakemeldingene. Hvordan føles det, liksom? Nei, det føles veldig bra. Og det er så deilig, for jeg har øvd hardt denne uka, og det å være den personen jeg på TV her nå, det koster for meg, altså. Det er veldig morsomt i tillegg, så det er kult. Jeg skjønner det veldig godt. Det er ikke hver dag, på en måte, skihoppere stiller opp med buksa bak fram og danser. Nei. Og hår, og det føler du, er det litt malen her, et eller annet sted? Nei, jeg vet ikke helt det, altså. Jeg føler meg ikke som meg selv akkurat nå. Føler meg mest som at jeg har vært på sydenferie og fått noen rastafletter, og... Ja, kom på litt smelt. Det er veldig bra. Men det er sånn hele skihopper, det er jo bra trøkk i skihopper, da, til vannet på festing og sånn. Ja, det er jo skihoppmiljø. Jeg er kjent for å ha mye festing, men jeg vet ikke om jeg skal ta på meg den hatten. Men nei, vi har Roger Ruud, han var litt mer ivrig enn meg i hvert fall. Ja, du ligger hakket under Roger Ruud. Ja, litt. Ja, det er greit. Du fikk altså 22 poeng siste gang. Det blir spennende å se om gangstermaren får mer av det. Trine Deli Kleve. 8. Morten Hese. Helt rått, 8. Merete Mørk Linjære. Du har fått meg partystemning, altså. 8. Hva skjer med klubben igjen, Mark? Hva skjer nå? Deilig, altså. Det er ny pers, og ja, det var bra, Philip. Nå kjører vi ut bilen, ja. Så da er det på tide antagelig. Det er et tegn til at vi skal begynne å gi litt stemmeinfo der hjemme. For hvis dere vil